Nå skal du få oppleve Jack Terjes utrolige historie. Julaften 1936 er det eneste minnet Jack Terje har fra barndommen. Jack Terje har aldri sagt et ord til noen, og på nettopp denne julaften 1936 var faren lei og mente at Jack Terje burde flytte ut og klare seg selv. Jack lurte på om han ikke i det minste kunne få noen penger hvis han skulle dra ut i verden allerede som 14-åring. Jeg vet det helt, Jack Terje. Ja, morgen. Nei, jeg skal ikke ha noe akkurat nå. Nei. Ja, ha det bra. Da var han 14 år. Da han 14 år. Denne julaften skulle vise seg å bli ganske traumatisk for Jack Terje. Han bodde alene i en liten hybel i Oslo med faren, som hadde reist til byen for å få arbeid. Det var mørke tider for de to. Jeg var ute og tittet litt etter arbeid. Det var ingen som ville ha meg. Så er det gå på skolen, Jack Terje. Men jeg får gå ut og se etter katten igjen da. Jack fikk aldri sett moren sin. Hun rømte til Tjekkoslovakia før Jack var født, og faren måtte oppdra ham på egen hånd. Ho, ho, ho! Er det noen snille barn her? Hva skal du få denne art av meg? Jack Terje fikk nye klær av faren i julegave. Han ble veldig glad for gaven, men visste ikke at faren hadde tenkt å rømme til utlandet, slik som moren. Etter at faren dro, bestemte Jack Terje seg for å reise ut i verden. I begynnelsen bodde han en stund av livet sitt under en bro. Han tigget og fant mat i søppeldunker. Jack Terje fikk seg jobb på Joker Darbu etter han var fylt 50. Da følte han at det var på tide med en forandring.
Han trivdes ikke i jobben og bestemte seg for å dra til et nytt sted. Han hadde ingen penger og måtte haike. Ingen stoppet for stakkars Jack Terje. Ikke engang bussen stoppet. Han gikk videre. Buskerud Folkehøyskole skulle bli redningen for Jack Terje. Her kunne han få ut aggresjonen sin ved å ødelegge, stjele og irritere elevene slik at de ikke kunne utvikle seg intriger. Dette er Jack Terjes hevn, hans egen julegave. Jack Terje kom til Heimtun i det herrens forhatte år 2007. Etter å ha levd et liv uten forståelse for omverden og uten noen form for menneskelig sympati, bestemte Jack Terje seg for å leve et liv isolert fra mennesker. Ikke mange folk har sett Jack Terje etter han sluttet i jobben sin på Joker i Darbu. En og annen gang har han dukket opp på de merkeligste steder. Kun få ganger velger han å gå ut blant folk. Han har funnet seg til rette i et lite, men koselig rom på Buskerud Folkehøyskole. Rommet stod tomt så lenge noen kan huske, før Jack Terje fant det. Thank you.
Ved å ødelegge, stjele og irritere elevene slik at de ikke kunne utvikle seg intriger. Dette er Jack Terriers hevn. Hans egen julegave.